Hei og velkommen til en statusoppdatering for Skagens fond i juli. Vi starter med å se på hvordan fondene våre har prestert, og begynner med aksjefondene. Skagen Global, KonTiki og M2 hadde alle en vanskelig måned og leverte dårligere avkastning enn sine respektive referanseindekser. Mens Skagen Vekst fortsatte den gode relative utviklingen og slo sin referanseindeks. Hittil i år ligger Skagen Global og Skagen kon bak sine referanseindekser, mens de to andre aksjefondene ligger foran. Nå til hvordan aksjemarkedene har prestert i juli. Og det var Kina og Midtøsten som var vinnermarkedene denne måneden, med Dubai helt i tet. I den andre enden av skalaen var det Ghana som falt lengst ned, mens Sentral- og Østeuropa også hadde en svak måned. Når det gjelder prisingen av aksjer generelt, så er den fortsatt attraktiv, gitt det lavrenteklimaet vi befinner oss i. Men i noen geografiske områder og sektorer ser vi nå verdsettelser som er over det historiske gjennomsnittet. Vi skal ta en nærmere kikk på hvilke selskaper som har bidratt til fondenes avkastning i juli, og hvilke som ikke har det. For Skagen Global var den amerikanske banken City Group den beste bidragsyteren. Aksjekursen steg 5 etter at banken rapporterte om bedre resultater enn forventet. Russiske Gassprom var fondets største negative bidragsyter. Aksjene falt 16 pga. urolighetene i Russland. For Skagen kon var det Hyundai Motors som pekte seg ut i positiv retning. Den koreanske bilprodusentens resultater for andre kvartal var i tråd med forventningene, og en bedring i andre halvår ser også ut til å være innen rekkevidde. Også i Skagen Kon-Tiki var det et russisk selskap på Jumboplass. Prisen på konglomeratet Systema falt betydelig etter at russiske myndigheter innførte handelsrestriksjoner på et selskap som systema eier. Det ble en opptur med Royal Caribbean Cruises for Skagen Vekst. Sterke resultater i andre kvartal ga god medvind for aksjekursen, som endte i all time high i juli. For Skagen M2 ble den indonesiske eiendomsutvikleren Bekasi Fayar som ga det beste bidraget til avkastningen. Indonesia har opplevd en solid vekst i forbindelse med valget i landet. Vi går videre og skal se nærmere på noe av det som har skjedd i porteføljene i juli. I Skagen Global dukket Volvo opp i porteføljen. Vi mener det svenske lastebilselskapet er på vei mot en sterk periode fra neste år og fremover, etter at de har gjort betydelige investeringer i nye modeller i Europa og Asia. Skagen Kon-Tiki gikk bl.a. inn i den japanske kjøretøyprodusenten Isuzu Motor. I tillegg, har, I tillegg til å være markedsledende i Japan, har selskapet også en sterk og voksende posisjon i en rekke vekstmarkeder. Det var um, ingen nye selskaper i Skagen Vekst i juli, men Skagen M2 la det Hongkong-baserte eiendomsselskapet CSI til porteføljelisten. Det var høydepunktene for juli, det. Ønsker du mer informasjon, så finner du det på nettsidene våre. Takk for at du så på.